for some reason. Da vi her. Jeg sendte den på mail til dere. Vi skal beregne gjennomsnittsalder. Vi har altså en tabell med fødselsdato. Kanskje fra studentregister. Vi skal beregne høyeste, laveste og snittalder. Og det har vi sett litt på før. Men skal vi også beregne medianen og den alderen som deler gruppen i to. Halvparten er eldre enn den alderen, og halvparten er yngre. Grunnen til at vi ofte bruker median, det er at gjennomsnitt kan gi et litt feilt inntrykk. Si at alle sammen er 20 år, men så har du to 60-åringer, så kan de trekke gjennomsnittet opp, sikkert gjennomsnittet kanskje blir 25. Men median vil likevel være 20, sant? Så median sier mer om hvor snittet ligger enn gjennomsnittet egentlig. Vi antar at fødselsdato er deklarert som en date, og da plukker vi ut året med year, dato. Det er en funksjon vi har i Access, en innebygget funksjon. Det gir oss årstallet. Dagens dato får vi med no. Og selvfølgelig hvis vi skal dagens år, så er det year, no. Så maks, min, snitt har vi arbeidet med før, og median er det nye. Brukergjennomsnittet, vi må ha en beregningsknapp, og så må vi ha fire resultatverdier. Minimum, maksimum, gjennomsnitt, median. Så vi trykker på knappen, så skal vi få ut verdiene der. Veldig enkelt. Det er det vi skal gjøre, og da tenkte jeg at vi skal gjøre det sånn at dere er med på å programmere. Vel, før så må vi lage en tabell. Så vi går på Create, Table Design, og denne tabellen skal ha selvfølgelig fødselsdato. Så det her er grunnlaget vårt. Vi skal ikke bruke så mye tid på det, ikke tekst, det er en date. Og så er det kanskje noe sånn som navn, som er en tekst. Og så vil det ligge masse annet hvis det er studentregister, men det er ikke vi interessert i nå. Greit, da kan vi lager den. Jeg kaller den studentregister, det er selvfølgelig ikke det, men vi kaller den det. Vi skal ikke ha noen primary key. Vi åpner den. Fødselsdato 13.3.93. Og her er det en person som heter Per. Om vi har format. Ja, vi kan skrive 1993 kanskje. Da blir jeg fornøyd. Navn, Per. Og så skal vi gjøre noe billig her. Så jeg trenger en database. Dette vil jo vanligvis være gitt, sant? Og så tar vi hele mølet der, og så legger vi inn her, og så tar vi alt det der. Vi lager bare en database, vi har noen data å jobbe med. Ok, yes. Og så må vi endre årstallet. Dato, dag og måned er ikke vi interessert i her, sant? Det vil være noen forskjellige datoer. Noen kan være født den 24.9, men det gir vi bluffen i og fyller ut her. Men vi er interessert i årstallet. Så jeg sier at vi har en født i 63, en som er født i 90, 90, 89, 92, 92, 91, jeg bare lager noen data her. 90, enda en fra 90, enda en virkelig gammel en, 53, 88, 88 det er også, 87, ups, 86, 89,
92. Ja, nå har vi noen data å jobbe med. Vi har bare gjort det her i greit. Så skal vi lage den formen som gjør oppgaven. Formdesign. Og hva skal vi ha her nå? Forslag? Ja, vi skal bokse for maks, min gjennomsnitt. Ja, tekst, og da velger vi tekstbokser, hva? Valgte jeg tekst på, nå valgte jeg den. Jeg velger ofte feil her, for det er et annet symbol der. Og den skal vi ha maks. Og feil vi gjorde forrige gang, det er at jeg, hvis du deklarerer, nå skal det her være en heltalsverdi. Nå skal vi skrive ut, så det er ikke så veldig farlig. Men vi kan si fixed på null decimaler. Sist så rettet det heltalsverdi, men jeg skrev ikke om igjen verdien. Det er en feil i Access, selvfølgelig. For da stod det 34 i feltet som tekstverdi, så endret det feltet til heltal, og da burde det selvfølgelig omgjort 34 til heltalsverdi. Det gjorde ikke det. Så når jeg testet det selv, så bare slettet jeg og skrev verdien på nytt igjen. Da fikk jeg den som heltalsverdi. Så det var en liten ting som vi må passe på. At 34 er forskjellig fra 34. For det her er en string som består av tre, symbolet 3 og symbolet 4, mens dette er en integer som består av tallet 34. Det var det vi hadde problemet med sist. Men problemet er at det er en forskjell mellom 2003 og 2007-versjonen. For i 2003 vil alltid et tall som inneholder et heltall være et heltalsfelt. Så det, skal vi, det må vi passe på, men det er sånne detaljer. Ok, vi har lagt max. Også nå har jeg lagt en heltalsverdi. Hvorfor virker ikke Ctrl-C her? Copy. Jeg må gjøre sånn. Og så må vi ha den. Copy. Paste. Nå er jeg på den der. Ja, shit, det er jo at ikke knappene virker. Ja, men det kan være at jeg kjører remote desktop. Det er sant, det vil jeg tulle. Min max, og så legger vi inn den der medianen som vi har til senere. Min gjennomsnitt, og så medianen. Yes. Og den kaller vi tekstmax. Tekstmin. Tekstgjesnitt. Tekstmedian. Og så kan det kanskje tenkes at vi skal gi gjennomsnittet som en desimal. Men det er jo alder, så det går på hele år, så vi kan like godt oppgi det som et helt år og ha det som integrer. Men det kunne vært en vurdering. Greit, trenger vi noe mer? Knapp. Det trenger vi knapt. Skal vi se, en knapp. Den ligger vel der. Nå trykker jeg bare cancel. Her kan altså Access generere kode for oss, men det bruker vi sjelden. Finn verdier. Og den skal hete komfin. Og vi har en klikkevent her. Yes. Er det noen deklarasjoner dere vil ha her? Og jeg tenkte, hva skal vi gjøre etter programmet vårt? Nå er det kanskje en som heter sum. Hva? Nå er det kanskje en som heter sum som legger sammen alle. Sum, ja. Det må vi ha. Riktig. For vi skal summere alle verdier.
Dim sum, det er nesten en... Skal vi regne helt tall, eller skal vi regne helt tall? Det er jo... Trenger vi flere ting? Hva skal vi gjøre nå? Vi skal lese den tabellen, sant? Og hva trenger vi for å lese tabellen? Yes! Jeg kaller det standardsett. S, rekord sett. Noe mer? Ja, vi putter en sånn string. Yes! Ok, la oss si vi skal lage den stringen. Hva skal jeg skrive nå? Jeg tar av lyset, så det blir litt lettere å se det. Nå skal jeg velge ut alt fra studentregisteret mitt, sant? Og hva skriver jeg da? Du trenger bare datoen. Ja, jeg trenger bare datoen, egentlig. Og hva er første ord jeg skal skrive? Velge på engelsk. Select. Og så kunne jeg selvfølgelig skrive stjerne og si velg alt, men du har helt rett, jeg trenger ikke det. Og det er to grunner til at jeg ikke skal skrive alt. For det første så sparer vi litt plass i maskinen. Det betyr sjelden noe. Men det er mer brukervennlig for de som skal lese programmet vårt, at vi sier hva vi skal hente. Og vi skal selvfølgelig hente fødselsdato. From, og det kalte jeg for studentregister. Skal vi ha noen begrensninger på det her? Er det andre som har ideer her? Skal jeg ha noen begrensninger, eller skal jeg bare skrive anførselstegn og være fornøyd? Year. Hva? Hva sa du? Year. Det skal vi ta senere. For vi har fødselsdatoen, og da kan vi beregne året. Poenget er at det jeg kan gjøre nå kan jeg gjøre to ting. Jeg kan skrive where og gi en begrensning. Men jeg er ikke interessert i det. Jeg vil ha alle studentene. Og så kan jeg skrive order by. Og det skal vi heller ikke tenke på nå. For det er jo, når jeg skal beregne gjennomsnitt, så er det samme kanskje rekkefølge de kommer i, sant? Ta de unge først, eller eldste først, eller hulter til bulter, blir det samme. Yes, så vi gir oss der. Og så nå er neste setning, den er gitt av syntaksen. Det er nærmest set, standard set, lik current db.openrecordset. String SQL. Sånn, det her trenger dere egentlig ikke tenke på å skrive, for det har vi gjort så mange ganger før, sant? Her setter vi opp stringen. Her lager vi datasettet. Nå har vi, hvis vi kjører denne setningen her, så vil alle dataene bli hentet, og vi får en peker til den listen. Kjempefint. Og så skriver vi vid standardsett, det gjør jeg alltid når jeg opererer med det her, slik at jeg vet, inni her holder vi på med, det, med å lese data fra tabellen. Så inni her, så holder vi på å lese fra den tabellen. Ok, hva er første setning her? Ja. Du var not EOF. Hvorfor det? Jo, for nå skal vi lese gjennom hele den listen. Så lenge vi ikke kommer til slutten av filen, så skal vi gjøre det her. Og her har vi en loop som vi går rundt inn i. Hva skal vi gjøre nå? Nå må vi lage summen. Og da vet vi at for å summere opp, så skriver vi sum er lik sum pluss, og da skal vi plukke ut year av fødselsdato. Ups. Så BBA finner frem året for oss. Og siden vi nå bruker sum for første gang her på en høyre side, da sier vi egentlig til Visual Basic, hent frem verdien av sum. Vi vet at den er null når summen blir deklarert, men jeg synes at vi bør skrive sum lik null her, for sikkerhets skyld.
Det er en opplysning til de som skal lese programmet vårt, at vi forventer at sum skal være null i utgangspunktet. Ok, og så må vi huske på det som er viktig. Vi må huske på å flytte til neste. Rekord. Når vi har kommet ut hit, da har vi gått gjennom loopen, lest hver eneste studentrekord i en eller annen tilfeldig rekkefølge, summert opp år. Nå skal vi skrive ut gjennomsnitt. Men, hvordan beregner vi gjennomsnittet? Ja, nå er det noen som teller. Teller, sant? For vi gjennomsnittet vårt. Tekstgjennomsnitt er lik sum delt på antall. Men vi har ikke antallet. Ok? Sum som integer er rettet til long. Tilfellet, det er årstallet. Hvis vi har mange studenter, så kan vi fort komme over 16.000. Men så må vi ha en dim antall s. Skriver long der også. Sant? Ok, vi bruker på høyskole i Molde 1500 studenter, men kanskje vi skal bruke det på universitetet i Roma, 200.000 studenter. Da må vi bruke long. Og så sier vi at antall er lik forslag. Antall pluss 1. Tell opp med 1. Og så setter vi antall lik 0 her i starten, bare for å være helt sikker på det. Og da har vi beregnet gjennomsnitt. Skal vi ta en debug på det her? Det gikk bra. ...1988 gjennomsnittet. Høres det rimelig ut? Ja. Vi hadde mange 20-åringer som var født i 1993, men så hadde vi noen gamlinger som var født i 1960, og de drar jo gjennomsnittet ned, sant? Så nå har vi summert alle årstallene, delt på antall studenter fra 1988, det er plausibelt. Men, vi er ikke ferdige. Vi skal lage maks og min. Altså, det å forstå sånne program er ikke vanskelig. Det å skrive de selv er vanskelig, så det er viktig å jobbe med øvingsoppgavene. Hvis dere ikke jobber med øvingsoppgavene, tenker dere å ta kurset. Dere har ikke sjanse å stå på eksamen. På eksamen får du akkurat sånn. Gitt er studentregister. Vi har en tabell med fødselsdato, den er deklarert som date. Du skal finne gjennomsnittsår, maksår, minimumår. Sant? Så klarer dere å skrive det her selv? Ikke bare forstå at jeg sier det, men skrive det selv, så får dere se på eksamen. For å få en A, C og B, så må vi ta den medianen og en del andre ting. Ok, men maks og min forslag. Ja, i hvert fall, egentlig uten å tenke meg noe særlig om, så skriver jeg her dim max s long min s long. Nå har jeg lagt to variabler. Og jeg vil at når jeg er ferdig her nede, så skal tekst max, var ikke det jeg kalte den, være lik max. Åpenbart kalte ikke den det. Jo. Jeg burde brukt stor bokstav, sant? Hadde jeg vært brukt stor bokstav, hadde jeg vært lur, hvilket det ikke var. Det er det samme selvfølgelig. Men, nei, nå vil jeg ikke, da må jeg skrive det en gang til. Ups. Nei, han fikser ikke den. Uff, han skulle fikse den etterpå. Hvis jeg hadde gjort det første gangen, nei, nå har han husket de som med små bokstaver, så det hjelper ikke. Nei, når jeg hadde skrevet med stor bokstav første gangen, så hadde han skrevet stor bokstav, da visste jeg at det kom til riktig felt. Ok. Men hvis vi kjører programmet nå, så får vi selvfølgelig ingenting ut. Vi får null derfor, vi har ikke beregnet de verdiene. Så det må vi gjøre nå. Forslag. Ja, vi setter maks til en liten verdi. Vi er pessimister. Vi sier den eldste her i den eldste
Ja, nå er det et lite spørsmål. Skal vi ha maks årstall eller maks alder? Kanskje det brukeren må ringe til brukeren og høre og si nei, han må gjerne vite den eldste og gjerne vise den yngste. Han vil ikke vite når de er født. Men det er ikke noe problem. For vi har beregnet maks det høyeste årstallet. Skal vi endre navn på de variable årene, kanskje? Slik at vi forstår hva det er. Jeg skriver det her. Så rett den til stor bokstav. Ja, eldste, det er vel årstall i dag minus. Så det er minste årstallet jeg født, det første fødselsdatoen. Og yngste blir da årstall i dag minus det høyeste årstallet. Så den høyeste er født 1993, så trekker vi fra 1993. Men du ser at han liker ikke det der årstallet i dag. Er det noen som har forslag for det? Yeah, no. Yeah, no, ja. Så nå er det 2013, og hvis den minste der var 63, så får vi 50. Det høres fornuftig ut. Og hvis den høyeste årstallet var 93, og det er 2013 i dag, så får vi 20 år på den yngste. Så det ser ut til å stemme. En kommentar. Ok, du sier maks setter den en liten lav verdi. Null. Min må da settes til en høy verdi. Et eller annet. Ok. Her har jeg et år. Og hvordan skal jeg nå få satt den i maksverdien? Det blir ikke min, må du bør gjøre det 9000. Hva sa du? Den min, det blir 999. Det var veldig riktig. Fordi at vi opererer med årstall. Så 999 holder ikke. Vi må skrive 999. Da virker programmet vårt i hvert fall i 8000 år til. Bra. Hva skal jeg skrive her? Hva skal vi egentlig gjøre? Jo, jeg har en maks og min verdi. Og jeg er en fryktelig pessimist. Jeg mener, det høyeste årstallet vi har er 0, og det laveste er 9999. Det er min pessimistiske utgangspunkt. Her skal vi da se om vi skal korrigere de verdiene. Og hva er betingelsen for å korrigere maks? Hva slags setning skal vi bruke? Vil du bruke en if-setning, eller vil du bruke en while-setning, eller en loop, eller et uttrykk? If? Ja. For nå skal vi si hvis. If. Ok, nå har vi lest inn et år, så egentlig uten å tenke noe særlig om, så kan jeg nesten, hvis jeg vet at jeg skal bruke en if-setning. Og så skal jeg spørre, skal jeg større enn maks, eller mindre enn maks, eller lik maks, eller hva skal jeg skrive? Større. Dere er enige i det? Hva betyr det der? Dersom det innleste året
har høyere verdi enn maks, som du åpenbart vil ha første gang, for ingen er født i år null, og Jesus ikke er student her, så han kommer ikke med, da må vi rette opp. Oi, vi har feil maksverdi. Vi må sette den til year, fødselsdato. Jeg skal rette opp. Nå skriver jeg så mye feil i en setning, det var ikke verst. Ok, det jeg sier her, hvis det innleste året, for eksempel 1993, er større enn 0, da skal maks være 1993. Og sånn vil det forbli, inntil det kommer en som er født senere. Vi kan jo, i denne datasettet vårt, la en annen være født i 1995 da, at det er en veldig ung student, slik at vi har et eksempel. Ok, skal vi kjøre det her nå? Vi regner med at det er rett. Eldste er minus 79,86 år. Men yngste 18 år. Og det stemmer, for vi satt en... Så yngste 18 år, det stemmer på det vi har gjort. Dette er rett, fordi at vi har ingen verdi på min, men vi har en verdi på maks. Så yngste har vi nå regnet ut. Denne her er da 2013 minus 9999. For vi har ikke rettet opp min. Så åpenbart må vi ha noe liggende her. Og da er jeg lat, så jeg kopierer. Og så endrer jeg til min. Endrer til min. Og så må jeg gjøre en liten ting til. Og hva er det? Endre den til mindre. Hva? Endre den til ikke større enn mindre. Riktig. Så dere kan det her nå. Kjempefint. Mindre. Og da vet du, og vi gjør ikke feil, så vi gidder ikke å kompilere. Eldste 60 år, yngste 18 år, gjennomsnitt 1988. Det ser jo meget tilforlatelig ut. Så nå har vi laget en eksamensgave. Dette vil liggende til det her, får dere til eksamen. Så er den her medianen. Vi er jo ikke fornøyde med en C. Vi skal jo ha litt bedre karakter enn det. Ok. Hva er median? Tredje forsøk, der. Hva er median? Jo, hvis vi har et tallsett her, og gjør det veldig enkelt, vi kan ha noen årstall, si 20, 21, 34, 66, 1920. Gjennomsnittet har vi snakket om, det summerer de her og deler på 1, 2, 3, 4, 5, 6. Greit, det er ikke noe problem. Men medianen, det er den midterste verdien. Og hvordan skal vi finne den midterste verdien? Jeg har et forslag, vi sorterer. 19, 20, 20, 21, 34, 66. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den eller den er den midterste verdien. Vi kan velge en av dem. Hvis det var 7 stykker, så var det greit. Da blir det den tredje. Men nå er det 6 stykker. Vi kan telle på en til, bare for vi kan si en som er 18 år. Da vil medianen være den. For det her er det, den deler gruppen i to. Den 20-åringen. Det er da 3 stykker som er yngre, samme alder yngre, og 3 stykker som er eldre. Så 21, 20 her er medianalderen vår. Det midterste. Så kan du også ta kvartil, den som definerer 25-75% eller 75-100%. Så du kan definere noen tall her også,
og her, men det skal ikke vi bry oss om. Så ofte brukes median, for median sier mye mer om hva slags alder studentene på høyskolen i Molde har. Gjennomsnitt kan bli forveget over at det er noen som er veldig gamle, sier jeg, sant? 40- og 50-åringer, som trekker gjennomsnittet opp. Sikkert gjennomsnittet kan bli 32, mens ingen har alder 32. Mens denne er mye mer representativ. Ok, er det noen som kan tenke deg, kan du så klare å finne denne her? Jeg vet ikke om det er best metoden, men hvis du leser alltid en matrise... Det kan du gjøre. Egentlig var det min første tanke. Dytt inn i en matrise, og så teller du opp. Men det er en billig løsning. Hvordan var det i front median der? Jeg sorterte. Ja, jeg tenkte sorterte. Ja, men vi skal klare oss uten matrisen. Vent litt. Ja, jeg skal bare lukke det rekke og sette jeg glemte. Det er ikke farlig, han vil bli lukket noe ut av prosedyret, men det er greit å si til de som leser at nå er jeg ferdig med det rekke og sette. Hvis vi sorterer, så skal vi finne midterste. Der var det greit, da telte jeg i hodet 7 stykker, midterste 3. 4. 4 midterste av 7. Vi vet hvor mange det er nå. Det er antall studenter her. Så vi kan gå ned hit nå. Så vi gjør noe smart. Midterste er lik antall nei. Midterste er lik antall delt på 2. Stemmer det? Og så lurer vi alltid på, skal jeg legge til 1 eller ikke 1? Da tar jeg et lite eksempel. Sånn. Her hadde vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stykker. Antall er lik 7. Midterste er den fjerde. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Ja, midterste er 7 delt på 3. Og det blir, jeg tror det blir 4. Hvis det var 8, 7 delt på 2 selvfølgelig. Hvis det var 8. 2,5 og så blir 3,5. Hvis du deler 7 på 2 og så runder opp, så blir 4. Ja, det tenkte jeg runde opp i 4. Hva hvis det var 6? 6 delt på 2 er 3. 1, 2, 3. Ja, det er den eller den, men vi kan like å ta den første. Så det er en av de. Sant? Så medianen er ikke definert på partall. Vi kan selvfølgelig ta snitt av de to, men vi tar den første. Hvis det var 8 da, 8 på 2 er 4, det blir akkurat samme tilfelle som 3. Så det der virker. Hvis vi får forhøyd, men det regner jeg med vi får. Ok, da må vi deklarere midterste. Ok, men hva skal vi gjøre så? Vi skal nå, jobben vår er å plukke ut, hvis det var 7, den fjerde studenten i listen, gitt at vi sorterer på alder. Er noen har ideer på hva vi skal gjøre det? Ok, jeg vil lese listen en gang til, denne gangen sortert. Vi tar det her, hele koden, Ctrl-C, Ctrl-V. Nå skal ikke vi beregne noe antall eller snitt eller noe sånt, så jeg kutter vekk det. If antall lik den nei exit du kanskje yes, jeg gjetter
Så her går jeg nytt og viktig ting. Sette antall til null. Så her teller vi opp 1, 2, 3, 4. På 4, hva skal det stå der? Hva gjør jeg egentlig? Jeg gjør det samme som jeg gjorde der i sted. Her har jeg beregnet sum først, og så har jeg fått et antall. La oss si at antallet var 7 stykker. Her beregner midterste 7 delt på 2 er 3,5, på høyest til 4. Og så setter jeg antall til 0, og så går jeg gjennom hele datasenteret en gang til. Og så teller jeg opp, og når jeg kommer til den fjerde, så hopper jeg ut. Bortsett fra at det er en liten feil her. Så hvis jeg skriver midterste her, denne gangen skal vi sortere. Så her sorterer jeg listen på stigende fødselsdato. Og så går jeg gjennom her. Og leser og leser. Leser 1, gjør ingenting med den. Leser 2, gjør ingenting med den. Leser 3, gjør ingenting med den. Leser 4. Funnet midterste, hopper ut. En liten ting. Vi vil gjerne vite hva som var årstallet på den midterste. Det er greit nok at det var den fjerde, men hva var årstallet? Vi må huske det. Exit U, den hopper ut av loopen til hit. Lukker datasettet, vi er tilbake hit. Og så ser vi at tekstmedian er lik median. Og der så du får det med stor M der, så at det var rett. Og så må vi deklarere ok, skal vi kjøre det først, og så skal vi se hva som skjer etterpå. Det var ikke mye å få. Hva har gjort feil her? Median. Åja, fikk han en ny? Hva var det da? Var det treg, ja. 1991 er det midterste året. Skal vi sjekke om det stemmer? Ok, hvis det var 1991, da har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 over. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eller 12 under. Den er den midterste verdien. Det er 12 av 24. Det er enten den eller den. Men begge to er 1991. Men vi har valgt en av dem. Så det vi sier her, vi har funnet ut i vårt program at vi har funnet ut at 1991 er det årstallet som deler studentene i to grupper. Cirka to halvparter. Den ene halvparten er yngre enn 1991, og den andre halvparten er eldre enn 1991, mens gjennomsnittet 1988. Skal vi se hva som skjer med kjørekoden? Vi stopper der, for det andre er egentlig greit. Antallet nå lik 24. 24 delt på 2 er 12. Og så går vi inn hit. Og så leser vi gjennom hele listen en gang til. Det er selvfølgelig bortkastet, for vi skal ikke gjøre noe med de rekordene, men vi leser nå hele listen. Og denne gangen har vi sagt sorterer på fødselsdato.
Vel, vi teller opp antall, og vi var lurer oss at antall til 0. Så her er antall 0 pluss 1 er 1. Er den første den midterste? Nei. Altså leser vi neste. Er den andre den midterste? Nei. Og så går du sånn inntil du kommer til 12. Hvor langt du kommer nå? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Antall 12. Så nå har vi lest den 12. rekorden i en sortert liste. Og da, 12 er lik 12. Medianen blir første dato 1991 til han der fyren der. Vi hopper ut, og der skal vi gå derfra til ut av loopen til dit. Lukker det her, legger inn tekstmedianen. Kan man selvfølgelig si at ideelt sett så burde vi klart å gjøre det i én lesing av databasen. Her leser vi databasen to ganger. Men hva er det som skjer når vi ikke lager programmer for den datamaskinen? Sparer en strøm, den går rundt og rundt i en bitte liten løkke. Men ikke noe å gjøre på, datamaskinen sover aldri. Den går bare rundt og rundt i sånne bitte små løkker. Så det koster ingenting. Vi bruker ikke mer strøm, marginalt mer, på å be han gjøre en jobb. Jeg har lyst til å hente databasen til nettet. Det lurte meg nesten en gang. Hva sa du? Jeg har lyst til å hente databasen til nettet. Ja, da må du hente to ganger, hvis den ikke er cacher da. Men det er en annen løsning som er effektiv, som vi av og til måtte velge, det var din løsning. Her måtte du lagt alle ordene inn i en liste. Et array. Og så etterpå måtte du sortert, og så plukket du ut av midterste. Men da hadde du klart det med å lese tabellen bare en gang. Men du har et veldig godt poeng. Hvis du må lese tabellen for nett, så kan dette være en dårlig løsning. Men på andre side så effektivitet, så jeg fakturerer 1000 kroner per time. Hvis jeg lager en enkel løsning, så jeg kan løse på en time, så betaler de 1000 kroner. Hvis jeg lager en kompleks løsning, som bruker 3 timer på, så koster det 3000. Det kan hende at den 1000 kroners løsningen, selv om man er litt dum, er den billigste. Og det er så veldig lett å vedlikeholde sånne programmer, for det er så enkle. Så det er ikke alltid at det smarteste, mest komplekse programmet er den beste løsningen. For det skal koste penger å utvikle oss. Vi sparer utviklingsarbeid og lager en litt dum løsning. Men i en sånn select max på, kanskje? Jo. Eller er det litt sånn juksing hvis vi kjenner? Nei, det er ikke juksing. Men nå skal vi lære å programmere. Ja, men hvis du har gjort et eksamen, så er det ikke det. Nei, det er helt greit. Altså, så lenge du svarer på det spørsmålet du får på eksamen, så kan du gjerne bruke den, alle de funksjonene du har i Visual Basic. Men du kan ikke si, du Kai, på nettet så finnes det en rutine som heter løs oppgave 1. Så jeg sier K løs oppgave 1, den holder ikke altså. Men du kan bruke denne der max. Ofte så bruker jeg ikke det. Og vet du hvorfor det? For veldig ofte skal du gjøre flere ting inn i en sånn runde, og du skal kanskje gjøre noe med de verdiene her, gange med et eller annet og sånne ting, og da er det bedre å ha full kontroll selv. Men du har en funksjon som heter max, min og count. Count teller opp antallet. Så jeg kunne brukt count her for å finne antallet, men jeg har jo allerede telt opp direkte. Sånn. Og du kan ikke, hvis du bruker sånne funksjoner som max og min, så kan ikke du i tillegg be meg å få andre variabler som navn på studenten, for eksempel. Det er det som ofte begrenser de litt. Så han sier at du i tillegg skal ha med navnet på den studenten som er eldst og yngst og sånne ting. Da må du bruke den metoden her. Så den metoden er generell, kan brukes alltid, men av og til så kan du korte ned. Det bruker jeg også. Hvis jeg trenger å vite antallet, så sier jeg count. Og da skriver du, jeg kan ta den altså, jeg bare lager den her, ingenting med den oppgaven å gjøre, men bare si finn antall tillatt meg å kopiere. Altså nå er jobben med å kun finne antall rekorder i en database. Select
vi trenger ikke denne orderen da, sant? Så sånn er syntaksen. Count, og så må du skrive S. Tell opp antall fødselsdatoer, og legg verdien inn i verdien antall studenter. Og da trenger ikke vi EUF. Så ser vi at antall er lik antall studenter. Egentlig antall fødselsdatoer. Så det er syntaksen. Så den kan du bruke for å spare litt tid, i stedet for å gå gjennom og telle opp. Sant? Altså, du forstår det, at jeg bare legger det inn her, så jeg gidder ikke å lage et eget eksempel på det da. Så når vi kjører den, så er antall lik 24 samme som den antall studenter. Når vi kommer ut av denne her, så er selvfølgelig antall studenter ikke lenger kjent, for det var kjent bare inne i vidsetningen. Nå sier han, hei, jeg vet ikke hva de snakker om, men antallet er deklarert oppe i haugen her, og den er 24. Pause til 10:30. Går det her, er det her forståelig? Hva kan vi det her? Da er det, begynner dere å demre? Altså, litt. Ja, litt, mer enn dere har litt. For vi skal kjøre mange sånne lignende oppgaver fremover. Ok, da har vi pause et kvarter, så skal jeg tenke på hva vi skal holde på med neste time.